Da var det søndag middag igjen, på tide med noe godt. Jeg har letet litt rundt for å se hva jeg skal lage. Jeg vet jeg har veldig masse gode forslag til det folk vil at jeg skal lage, eller folk mener jeg skal lage. Jeg kjenner at jeg begynner å få litt ånden over meg igjen. Det begynner liksom å funke igjen. Spesielt når jeg begynte litt med ferdig mise en place fra den forrige videoen, så ble det litt lettere å komme i gang. For da får jeg liksom gjort det verste holdt jeg på å si. Unna. Så det har vi gjort i dag også. Nesten alt. Jeg skal lage, jeg skal lage svinekoteletter og Irish Champ. Og Irish Champ er noe så enkelt som en potetstappe med vårløk i. Og der kokes vårløken i melka først, og så bruker vi det oppi potetstappa for å sette smak. Og så skal vi ha litt smør, og så skal vi ha noen deilig kotelett oppå der, og så skal jeg lage en løksaus, en brun løksaus. Det kommer til å bli, det er litt sånn, ikke mange elementer, men hvert element skal stå litt sånn lenge på ovnen, på varmen, så det blir til å slå litt av på videoen og sånn, mens vi holder på, men det er vi jo vant til. Men jeg lover å ikke røre for mye i det mens det står, og ikke dere ser på. Ok, da kjører vi. Det vi trenger til løken er basically løk, smør, mel og kraft. Nok en gang, jeg har kjøpt fond og blandet ut. Du som har jævlig lyst til å lage den selv, noe jeg også egentlig har, altså, kan gjøre det, og har tid til det. Det kommer, jeg lover. Så det er den, salt og pepper. Potetstappa er poteter, vårløk, melk og smør. Ikke noe hokus pokus. Jeg har en liten råkost av en gulrot som vi bare skal ha ved siden av, få litt farge og sånn, og toppe med litt kruspersille, for det er fint. Så da begynner vi. Jeg har satt på ovnen. Den trenger ikke være så fryktelig varm når vi begynner. Bitte litt olje, bare for å komme i gang. Sånn, også hele den oppi. Det er 2 store løker. Det kommer til å se alt for mye til starten. Her trenger ikke den være varm til å begynne med. Den kommer seg etter hvert. Så der. Det er lenge siden vi har sett meg med 4 kopper og kar liksom oppå der. Nå skal vi prøve oss på det. Sånn, og for å få i gang den også, så trenger vi salt oppå der. Så da tar jeg bare litt vanlig salt. Ikke så alt for mye, men det er bare sånn at det setter i gang prosessen oppi her. Så der, setter jeg varmen litt til. Sånn, og så rekkefølgen jeg vil gjøre det på nå, den løken skal jo da helt ned, til det blir nesten syltetøy. Holdt jeg på å si, ikke så langt ned, men den skal bli karamellisert. Så det er vel den prosessen som kommer til å ta lengst tid, tror jeg. Eller oppimot på potetene som skal koke. Så vannet har jeg satt på potetene allerede, så det skal vi også ha oppi der. Viktig når du lager potetstappe, mener jeg ser andre kokker der ute ikke gjør som meg, men jeg ser også veldig mange gjør som meg. Og det er å ikke salte det vannet her før du liksom har kokt potetene og er ferdig og får av vannet, og så kan du salte du helt til slutt. Hvis ikke så kan potetstappa minne litt grann om lim. Så jeg bare tar noen skjærer i potetene i litt mindre biter, så slipper jeg å stå her til over i morgen. Potetene kan i utgangspunktet stå veldig lenge og koke, så lenge de ikke koker hardt. Sånn som hvis vi tenker på den forrige videoen som vi laget med gulasjen, så var jo der lå jo potetene i 3 timer og kokte. Men det er bare rolig kok, så potetene ikke går i stykker da. If that makes sense. Sånn. Så der, da er vi i gang, tenker jeg.
Og så skal vi ta det litt under tur og orden. Så nå er vi i gang, som sagt. Og jeg må bare fortelle om de kotelettene før vi fortsetter. De her har jeg kjøpt hos slakter Abrahamsen. Og de er liksom litt sånn gode og feite. Så de gleder jeg meg noe veldig til. De kommer nok til å ta litt tid å steke de også. Men nå kjenner jeg at jeg liksom har usedvanlig lyst til å lage mat igjen. Det er rart hvordan verden går opp og ned her, du. Og sånn er vel livet generelt vel. Det går litt opp og ned. Sånn. Da stopper jeg litt, og så lar jeg den bare stå på sånn middels varme, til den har redusert litt, og så kommer vi tilbake igjen, så ser vi neste skritt. Nå ser vi at det begynner å redusere seg, men det er langt igjen, men jeg skal ta litt grann vann oppi for å få det her til å gå ned enda mer. Vannet kommer til å dampe bort, og så begynner det å steke igjen. Sånn. Og så skal det få lov å stå der sånn, mens vannet koker bort og ned. Sånn. Og så må jeg love dere, jeg skal ikke gjøre noe uten at dere ser det. Da klipper vi igjen. Og der holdt jeg på å ta og gjøre noe uten å vise dere. Nå har det tørket inn, så nå har jeg tenkt å ha i litt grann smør, og det er i utgangspunktet bare for å hjelpe til med fargen, for melkeproteinene blir mørke. De kan også brenne seg, så vi kan ikke kjøre det for hardt. Så da bare lar vi det her gå inn i blandingen vår. Vi skulle hatt smør oppi her uansett, så det blir kjempebra. Vi skal basically lage en brun saus, ikke sant, som er jevning og kraft. Det blir en brun saus, salt og pepper. Men vi starter med løken for å så lage basen til det vi gjør da. Og så skal vi ha mel oppi her nå, ikke sant? Nå har vi smøret og mel. Vi starter en brun saus alltid med smør og mel, men akkurat nå så begynner vi med løk. Men vi lager samme type jevninger etterpå. Sånn, setter jeg opp varmen litt grann også, så vet dere det. Så begynner den å ta farge. Nå er den veldig myk og fin, så nå skal vi ha fargen og få den dyp. Men vi skal ikke brenne den, for da blir den bitter i smaken, sausen. Og der begynner vi å nærme oss her. Nå ser vi den her begynner å få god farge. Så nå er det liksom, nå ser du ikke at det er løk snart. Veldig bra. Setter på litt varme her, så den kommer seg i gang. Sånn middels god varme, la den få lov å varme seg ordentlig opp. Kush! Så kjører vi på med svinekotelettene. De kan vi godt ta og salte med en gang. Vi ser. Poteten har stått og kokt. Alt begynner liksom å nærme seg, liksom. Lurer jeg kanskje på... Nei da, vi lar den gå litt til. Det går fint. Sånn. Sånn. Salt. Nei, det ga jeg ikke. Salt. Godt med salt, den er tjukk, og mye ender opp i panna. Pepper derimot, den kommer det litt mer ut av. Ikke så alt for mye her heller. Jeg må liksom holde litt igjen. Holde litt igjen på pepperen her, liksom. Sånn. Klappe, klappe, klappe. Snu. Snu. Salt.
på beinet også. Det jæklig deilig, ass. Sånn. Rør litt her igjen. Ikke sant, så ikke vi ødelegger den på hva heter det? Sånn. Litt på fettet. Sånn. Av. Og mel. Mel oppi her. Cirka 1 spiseskje. Det ikke så jævlig nøye, altså. Det jo bare hvor mye eller hvor tjukk saus du får. Så 1 sto det. 1 spiseskje ser egentlig ikke så gærent ut. Ta 1,5. Sånn. 1 og bitte litt. Bare lar vi det her få lov til å synke inn. Og ta litt mer smør. Vi var litt forsiktige med smør i sted. Kjente jeg nå. Hvor mye? 50 gram det som står i oppskriften. Jeg gidder ikke måle en gang, ass. Får vi det her til å løsne nå cirka, og så sper vi da etterpå med... Se der, ja, nå begynner det å ligne noe. Så sper vi etterpå med krafta vi har, uansett hvordan kraft du har. Kan du også bruke svinekraft, altså. Kanskje ikke så normalt mer, men det funker også. Da begynner vi å sause det ned her. Hold dere fast. Og da slipper alt fondet i stekepanna også. Sånn, og så koker den opp igjen da, og da kommer den til å bli nesten potetstappe, holdt jeg på å si. Jeg fant ikke slikkepotten, altså. Den hadde vært fin med slikkepotten, den her, altså. Sånn, mer. Sjekke, kjapt. Wow, det var nesten... Sånn, skal vi se. Skål! Sånn. Hvis det kan hende havne her. Eller her. Så var ikke det, altså. Hva faen den da? Vet du hva vi gjør? Det gjør vi. Jeg tar den, så får jeg litt mer fart i dette her. Det var lurt av meg. Det hadde nok vært moro her i en kjele, altså. Så hvis du tenker, det jo veldig masse klumper i den sausen da, så det løken. Og det så fint når du lager den her da, for da kommer du unna med klumpete saus. Jeg gleder meg til å smake på, altså. Vi gjør det koke. Litt tynnere enn det, vel. Vi tar det alt, vi. Satser vi på at den skal stå... Oi, den skal stå litt også, så den tykner sikkert underveis. Hvis den skulle bli for tynn, mener jeg. Ja, selvfølgelig. Sånn. Skal vi se om det begynner å bli varmt oppi der, da.
Jeg danser det som bare det. Da kjører vi fett. Godt med fett. God klikk med smør. Sånn, og så kotelettet oppi der. Da begynner jeg med den feitast ut av de. Av den litt der. Vi kjører begge vi. Inn i hver hand. Hei og hå. Bare sånn at vi får startet det på siden der. Det her skal jeg steke ikke så veldig varmt. Men litt lenge så jeg får de gode, saftige og gjennomstekte. Da valgte vi å legge de ned, ser jeg. Sånn, og for at ikke de skal bøye seg nå, så legger jeg på litt vekt. Sånn. Ja! Og et poeng nå som kan være litt sånn greit å få med seg, er at den sausen her, så vil jeg gjerne ha det fettet der oppi der etterpå. Og det fettet kommer til å være salt, så den må være litt mindre salt enn den burde være. Hvis vi har bomma nå, den er salt nok, så kan jeg ikke ta i det fettet. Å, fytti helsike, det var godt. Og det her er også første gang jeg lager, bare sånn at vi vet det. Så vil jeg egentlig bare ha ordentlig stekeskåpe på hver side av de, dempe og la den steke seg gjennom. Jeg kommer mest sannsynlig til å finne et termometer, så vil jeg sikker på at vi i hvert fall runder 73 i hvert fall. Noe sånt. Selv om det er ikke det Mattilsynet sier, de sier 78, tror jeg. Da vil vi klipe. Sånn, sånn. Den har begynt å koke. Den ser helt perfekt ut. Demper jeg den, så den bare får lov å stå og være god og varm, uten å brenne seg. Sånn, potetene, de står og småputrer. Og de kotelettene, gjør vi akkurat som vi ville gjort med en biff. Vi lar de hvile 5 minutter. Så når de er ferdige, når jeg tenker, nå er de ferdige, da tar jeg de ut, legger jeg de her, og så lager jeg potetstappa. Skal vi se hvordan det ser ut da. Vi trykker fast, og se på den da. Sånn. Skal vi se, da vil jeg ha den litt bakpå der, tror jeg, så lenge. Jeg tror jeg demper den allerede nå, ja, for det her kommer til å ta litt tid. Sånn. Så tar vi vårløken oppi en liten kjele. Og så skal det bare varmes forsiktig sammen med melka. Cirka halvannen. Jeg er ikke sikker jeg bruker all melka. Sånn, og skal vi ha litt smør oppi der også. Da tar vi da. Siden jeg var litt usikker der. Og så litt smør. Sånn. Halvparten står i oppskriften, men jeg måler ikke smør. Det har jeg vokst ifra. Sånn da kan jeg ligge ganske lenge på den siden og kose seg. For nå har jeg skrudd ned varmen litt, skrudd litt opp igjen. Yes. Ja, bare for moro skyld, se hvor vi er nå. Skal vi se.
Jeg gjetter på 38 gjetter jeg på. Nei, det er ikke. Tuller. Ja, den kommer seg, den der nå. Det er litt varmere. Kjenner jeg den platetoppen er riktig, så er den litt varmere der. Sånn, setter vi den på komfyren bak her, og så lar vi den få lov til å bare... Den skal ikke koke eller noe som helst, den skal bare trekke etter det forveldet, tror jeg. Noe der omkring. Og her koker det nå så vidt det er bitte grann leere på seg, så den er helt perfekt nå. Og den saltet jeg ikke mer nå før jeg har fått det andre fettet oppi. Den kunne tatt mer salt. Ok, da lar vi det her bare stå, og så er vi tilbake når vi nærmer oss slutten og skal lage potetstappa. Eller champen, som det heter. En Irish champ. Der er vi. Da begynner de å bli ferdig. Vi er nå på rundt, ja, hva skal jeg si? Det er litt forskjellig hvor du måler hen, men jeg vil jo ha den laveste temperaturen er jo den jeg på en måte vil ha opp til rundt 70. Og er den stiger oppover? Ja, den er 70 den altså. Ok, da tar vi den der. Sånn. Tar vi den bare sånn. Vi legger den på noe. Det her har jeg lært av en eller annen, jeg husker ikke hvem det var som sa det. For all del, den skya som renner ut nå, den er mye verdt. Se på de her da. Fy fader. Ja. Sånn, så lar vi bare ligge der og hvile mens vi går videre. Sånn. Slår vi temperaturen på den, så ikke den brenner seg. Sånn. Begynner vi å få litt varme oppi her også. Og det her da. Ja. Så der, jeg finner slikkepotten. Så jeg får med kanten. Se på den her. Sånn. Så skal vi ha litt av det oppi der. Jeg tar litt og litt, så ikke det blir for salt. Da vil jeg ha smakeren. For da bruker jeg basically bare den skya til å salte med. Bitte litt til. Sånn. Oi. Da tenker jeg vi er her. Bare få blandet det inn. En og bitte litt til. Sånn. Ikke noe tull nå, vet du, søndagsmiddag. Da skal det være ordentlig. Faen, nå gleder jeg meg. Så jeg har gjort litt research på den der. Er det en irsk sånn der pubrett, har jeg skjønt. Og sikkert sånn comfort food i Irland. Det hadde blitt bråk, det. Nå klarer jeg enda litt til, ja. Og så ble det bedre og bedre også, vet du, for det var god smak i det fettet. Fy fader, rullan. Der var den. Sånn, så lar vi den ligge der. Den har vi slått av, ja, så den ikke blir varmere. Den har begynt å jobbe seg ned. Veldig bra. Så husk på, det her har jeg aldri laget før, da. Så det er litt spennende, liksom. Synes jeg. Den fikk jeg rett, det er omtrent. Det irriterer meg, det lokket går akkurat inni der, sånn. Sånn.
Sånn. Og så heller vi bare av potetene. Prøv ikke hele potetene i, liksom. Da hadde vi gjort det, kjenner jeg. Sånn. Stompi. Stompi, stompi. Og her kommer jeg til å ta mindre smør enn jeg pleier. Dere har jo sett potetstappen min før, veldig mange av dere. Nå har vi tatt litt i melka. Det er ikke sikkert jeg får brukt all melka, men dere kommer til å skjønne etterpå hvorfor jeg tar litt mindre smør i enn hva jeg pleier. Sånn. Løs opp den. Vi må ha litt pepper oppi her også. Sånn. Det lukter så godt, altså. Når du er glad i pepper, går an å si det sånn. Så matcha jeg den egentlig helt ferdig nå. Vi får den helt ned på mashings. Sånn. Kan den jeg trenger etterpå. Jeg tror ikke det. En slikke på til. Og så. Det vi basically som er viktig nå, er at vi får med oss alt av løken i utgangspunktet først og fremst. Sånn, det var litt mye. Nei da, jeg tror det blir fint, ja. Sånn. Så bare blander vi det inn, så ser vi hvordan det ser ut. Åh, det lukta nydelig det. Ja, og så tar vi mer væske. Litt til. Det som er når du bruker poteter, så kjennes det ut som du kan ta veldig mye i, men så plutselig så blir det vann. Så litt forsiktig bare når du sper med hva? Med melk eller vann eller hva? Eller vann. Ja, du kan gjøre det jo egentlig. Sånn, og så må vi treffe med saltet på den. Ja, den er jo ikke noe salt i, så det trenger den jo. Åh, den var det god smak i, altså. Litt forsiktig, litt mindre potetstopp enn jeg pleier å lage. Det er farlig med litt til oppi, tror jeg. Så får den sånn litt sånn deilig konsistens. Sånn, stilt ned litt bare. Sånn. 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 Der var den. Da er vi så langt. Hva mangler jeg nå? Jeg laget litt mye melk med vilje. Bare så du vet det. Det sto 1 til 1,5 sto det. Jeg kunne kanskje lurt litt til i, men jeg tror vi gir oss det mens leken er god, som det heter. Sånn. Og da har jeg jo ikke hatt på den da, selvfølgelig. Da skal vi ta alt kjapt og gærent en gang til. For den har ikke stått på. Sånn. Her er kotelettene. Sånn ble de. Nydelige. Og så har jeg laget potetstappa. Da har dere sett det fra den vinkelen der, men det går sikkert fint. Da får du meg i profil. Jeg har litt grann til overs, men jeg tok mye. Ja, vi skjønner. Det går bra. Og så kan jeg slå den, så slipper jeg å høre på den også. Der var vi. Sånn. Den skal vi gjøre noe med. Den pleier jeg å ta litt grann sitron oppi. Sånn. Ikke så meget. Og så litt grann flaksalt. Så ser jeg jo sedvanlig godt oppi der. Sånn. Gi dem en kjapp liten blanding. Sånn. Da blir den fresk og god. Så der. Da begynner vi å legge opp. Og det gleder vi oss til. Det her er da altså
på svinekoteletter og Irish Champ. Og så det sikkert noen som kommer til å arrestere meg på det her da, men det lever vi med. Sånn. Da starter vi med potetstappa. Og da bare deler jeg det her på 2, så skal vi se. Der tenker jeg. Der tenker jeg. Sånn. Sånn. Ta med alt vi siden det var litt sånn. Det jo fint da. Det fint. Sånn. Da vi der. Og så skjønner dere. Så skal det en god klatt med smør. Her, oppå der. Sånn. Og en god klatt oppå der. Sånn. Og så skal da den nydelige koteletta. Der var klippa. Den skal da oppå der. Oppå der. Så der. Litt gulrot synes jeg godt. Det vet jeg ikke om originalt altså. Sånn. Og så skal vi ha sausen på. Da kan vi bruke den, tenker jeg. Jeg har lyst til å skylle først. Ikke viktig. Sånn. Så tar vi den sånn at den renner litt sånn deilig av på den ene siden. Fy faen. Hvis ikke du har vann i munnen, så vet ikke jeg, altså. Eller jeg i hvert fall. Ikke sikkert du har det da, men du kjenner ikke lukta. Det gjør jeg. Sånn, slå den. Sånn. Se på den da. Kniv og gaffel. Til min kone. Kniv og gaffel til meg. Og så digger vi inn, som det heter. Her skjærer vi inn. Helt fuckings perfect. Svinekoteletter og Irish Champ. Det var lenge siden det var deilig det. Da går jeg vekk fra rotet her, for det ser ikke ut her nå. Men vi har fått det til, har vi ikke det? Deilig det. Hold humøret oppe, nå kommer sommeren. God middag, kos dere. Da det mat, jeg.